Nå er vi på markedet. Sølvi, du har jobbet her i Carlings i et par år nå. Ser du svart på det hvis Amanda får vinmonopol Deio? Nei, ikke sånn egentlig hvis du tenker på markedet sin skyld. Nei. Jeg tror nok på en måte at de kundene vi har som på en måte hører til i sentrum, da, det er jo de som bor nær sentrum, så de vil jo benytte seg av sentrum sånn som tidligere. Jeg tror det som er større problem er jo disse parkeringsmulighetene da. Så ja, når folk har lyst til å shoppe og går rundt og kikker, så ser de heller på parkometer og holdt det på seg. Hallo Ann-Kristin! Hei! Du, jeg er rundt på senteret her nå på Amanda og snakker om pool, vet du. Ja. Hvor opptatt er dere? Er det bare det dere snakker om i lunsjen? Nei, det er ikke bare det. Men vi synes jo det er på tide nå at vi også skal få pool. Ja, men går det ikke ut ved Haugesund sentrum da, så de er så redde for det her? Altså, jeg tror ikke det. Altså, nå etter det kom pool på Åsen, så har jo jeg egentlig handlet mye mer der. Hvor bor du henne? Jeg bor på Bakau, så det er mye enklere for meg. Jeg trenger ikke kjøre gjennom bom eller noen ting for å gå på pool på Åsen. Så du bruker ikke pool i Haugesund sentrum? Nei, hvis jeg er i sentrum, så går jeg kanskje innom, men det er ikke der jeg går og handler på poolet. Men altså, tror du at et eventuelt pool her på Amanda vil gå ut over Haugesund sentrum? Nei, jeg tror ikke det. Altså, sentrum har gode butikker som trekker kunder i seg selv. At det er poolet som skal bære handelen i Haugesund sentrum, det synes jeg ikke. Silje Marie, du driver de to Amazing-butikkene i Haraldsgata. Tror du en eventuell poletablering på Amanda vil ødelegge for dere i sentrum? Jeg tror at så lenge vi får beholde vinmonopolet her på markedet, så tror jeg ikke det har så mye å si. Vi har fortsatt masse folk her i sentrum, og jeg tror helt ærlig ikke det har så mye å si. Så lenge de ikke tar polet fra oss på markedet, så... Anita, hvis dere får pool her på Amanda, kommer det til å ramme Haugesund sentrum, tror du? Nei, det tror jeg ikke. Men jeg synes de sutter for mye der nede, så vi har jo behov for pool her oppe også. Og ja, det betyr mye for senteret at vi får pool. Når kundene dine kommer her og spør etter veien til poolet, hva sier du da? Nei, nå sier jeg at det raskeste veien er under Oasen da. Du viser det til nabokommunen? Ja, faktisk. Det er lettere med parkering og alt, altså. Mm. Men først og fremst så vil dere ha det selv? Ja, først og fremst vil vi ha det her. Det betyr mye for etablering av nye butikker, det vi har pool.